få sukker dig, og du skal forlade. Ja, riktig god tirsdag. Ja, god og god. Så dere ser, så er det regnvær her i Merida. Jeg lagde en videoblogg i går, og i den delen fra Plaza i Spania, så var det en feil. Og den har jeg nå lyst til å rette. Men så var det et par andre klipp også, som jeg da fikk lyst til å vise. Uff, for et dårlig vær, og i dag så får vi gjester fra Norge. Ja, ja. Nei, la meg starte på Bar Baltasar. Det er jo et veldig, veldig kjekt sted. Dersom du er ute på å prøve mange forskjellige typer øl, kan jeg virkelig anbefale Bar Baltasar. Santi, som har faktisk 40-årsjubileum på baren sin i år, har ikke mindre enn 50 forskjellige ølsorter. Så her er det mye å velge mellom. Det er også en veldig koselig bar til hyggelige priser. På dagtid så får du noen lekkere gratis tapaser til ølet når du kjøper det. Han har som regel ikke kjøkkenet åpent på kveldstider. Det er bare i forbindelse med byfester og for eksempel sånn som kulturuken i bydelen og tapasfestivalen. Da har han kjøkken åpent om kvelden. Men ellers er det bare frem til 4 du får varm mat til tapasene. Men det er altså vel verdt å anbefale. Og som sagt, du kan velge mellom 50 forskjellige typer øl, så det skulle vel være mulig å finne noe for en hver smak her, vil jeg tro. Sant, det er en av de hyggeligste bartenderene du kan tenke deg. Og Bar Baltasar har de hyggeligste prisene du finner i hele byen. Det er vel egentlig ingen som har lågere priser enn han. Det er noen som har for så vidt like låge priser, men de har ikke samme miljø, og de har ikke den tapas-servicen du får her. Så jeg kan bare anbefale det. Er du i Merida, stikk innom Bar Baltasar, som altså har 40-årsjubileum i år. Hvor mange barer vet du som er 40 år? Jeg tror ikke det er så mange. Ja, dere får så lage så god tapa, så det er sant de gjør. Det er kjekkest om sommeren når du kan sitte ute. Det går vel kanskje mot dager hvor det er mulig å gjøre det nå, for å håpe det. Ellers så får vi jo ta en tur på Bar Salla. Det er veldig kjekt. En svært gammel og velsmakende mattradisjon på Bar Salla. Den er faktisk over 30 år kontinuerlig servert her, er Coronados. Det er svinekjøtt på sitt aller beste. Det samme kjøttet som blir brukt til Secreto Iberico kan bare virkelig anbefales.
I fjor sommer var det noen idioter i bystyret her i Merida, så fikk det for seg at plassen til Spania ikke var fin nok. Så nå har de revet hele dritten. Alle de fire koselige kioskene, Hauha er vekke, alt er vekke. Alt er bare et anleggsområde, det er helt grusomt dette her. Et svært hål i bakken. Altså, livet på plassen, det var veldig bra det. Vi trenger ikke ha noen sånne avanserte Oslo-greier med sånne Aker-bygg. Brygge-greier med stål og glass og betong. Det var veldig, veldig bra sånn som det var. Nå er det ingenting igjen. Det eneste som på plass her nå, det Burger King. Vi har jo ikke lyst på det. Altså, hvis du har lyst til å gå på plassene i dag, så har du ingenting å velge med. Det Burger King eller ingenting. Så gale er det. Options are few. It's getting late. Dude, where are you? Taco Bell down, Domino's too. I can't fake what's left to do. So hungry I'm weak, no strength to drive, can't find a ride, as much as I'm trying, and my stomach refuses to be quiet. A Whopper will change det galneste at det ser ut så dette kan gå ut over kulturbudsjettet til Merida. For se her på aviskiosken. Se hva de har reklame for. Taterfestival i år? Nei. Taterfestivalen i fjor? Det er en skandale hvis Taterfestivalen blir avlyst på grunn av at de bruker pengene på å promotere Burger King. Take me to Burger King. I don't have much to bring. I'll tear a burger to pieces and some onion rings.